her har vi da Jan Ottesen, som har vært med og laget til løyper og akabakk og hopp. Men vi kan jo la ham fortelle litt selv. For å si det, at så har ikke jeg gjort så enormt mye, men var litt med på dugnaden i går. Og jeg vil nok si at det medieutvalget og velferden har stått bak. Og det er en enorm jobb, det som skjer bak kulissene. Det er det som er selve jobben. Resten av arrangementet tror jeg kommer seg selv. Ja. Det er vel mest lek? Det er mest lek, og jeg tror at at det været vi fikk i går, så var vi litt skeptiske over hvordan vi skulle få dette. Hadde vi fått regn, så tror jeg ikke hadde kommet så mye mennesker heller. Og dette er jo rene påskeværet. Men som sagt, de vaktmestere og en del av de menneskene som har drivet og reparert løypene i regn og slutt, de skal ha en god honnør for det de har gjort.